Rikard. Get your facts straight. Så nei, men, ja. Så nei, han har ikke gjort forgåret sitt. Nei, jeg har ikke feiret forgåret mitt vitt. Taper, altså. Jeez, følger du ikke med på mote? Nani, looked up. Alright, Valuigi mot... Hva er greia med Valuigi, eller hva er det, Toro? Valuigi og Odyssey. Ja, men but it's the wrong character. Han kan ikke spille seg selv, han må broren spille. Ah, så det en metafor. Ja, han må være inne i spillet, og så må broren være utenfor å styre. Sounds good, så Vario har ikke noe egen... Dorogami Gaming. Ok. Ah, der ser vi Tunikken komme ut. Ja, det Tunikken, og det vi... Forståelig, egentlig. Ja. Jeg ville ikke spilt i matchet som Ryu, ettersom Vario var så insane aerial drift. Og... Nei, jeg har sett det før, og det ser ganske kjedelig ut. Ref Beast 7. Ja, og Anders mot... Hva heter han da? Ja, det var Bisu. Ja, men hva heter han? Wrecked Mundo. Wrecked Mundo var det. Det var ikke noe greit. Granted, det var på Duck Hunt da. Ja, still, jeg tror Vario får det greit til på... Nice combo. Veldig bra jumper. Good reset. Har en liten ledelse nå. Extender den. Toro blir da truffet av disse. Skulle tro at Toro har en del Toon Link experience da, ettersom nummer 1 i regionen hans er en Toon Link og Foxmane. Ja, men spørsmålet er hvem bruker han mot Toro? That's true. Det er ikke peiling egentlig. Jeg kan se for meg at... Det går litt frem og tilbake, men de spiller sikkert friendlies med begge karakterer. Det gjør de nok. Så regardless har de nok spilt en del mot Toon Link. Deremot så tror jeg ikke Jumper har spilt mot så innmari mange varior, i likhet med de fleste mennesker som finnes. det er veldig få prosentandel i Norge, eller i verden, som har spilt mot Tunlink. Tunlink? Gitt at, ja, Tunlink. Nei, Vario med det? Tunlink også, men Vario, nå tenker jeg på alle 7 milliardene. Fair enough, ja. Så jeg vil påstå at det gjelder begge, men enda færre med Vario. That's true. Åh! Oh! Ai. Uff, wow. Sniker inn en cheese liten vass, akkurat sånn at du... Game 1 av brygga i sted. Greit å gjøre det litt tidlig egentlig, for da slipper du liksom, da har du god tid på... Neste waff. Ja. Yeah. Da har han en potensiell halv waff senere til hvis han skulle få den confirmen. Til og med hel hvis han er heldig veldig patient. Med det matchet her så kan jeg se for meg at plutselig så kan det være minutter uten at det skjer. Så du på klokka når han brukte? I did not. Jeg tror det var sånn 20 sekunder skjer, var det ikke? Så... Ja. Det tar, kom frem til at det tar 90 minutter og... 90 minutter? Nei, excuse me. 90 sekunder, men det er feil matte. Det er egentlig 110 sekunder. Hvorfor det? For charger walk. 110 sekunder. Hel eller halv? Hel. Åh! Dårlig DI. Just barely dead der. Fortsatt en liten ledelse da. Hvis han holder seg safe nå, så kan han holde den ganske rett. Det gjør han ikke. Han kjører sykkelt rett inn i trynet på en sted. Igjen. Jeg vet ikke om Vittig kanskje er safe, eller i hvert fall ikke veldig punishable. Nei, Tunic har nok ikke de raskeste oppsene ut av skjold. Herregud, Jumper er så heldig at den biken ikke hadde noen hitbox når den faten her. Det hadde vært the game for Toro. Jeg har ikke helt skjønt meg på fysikken til en bike. Det er programmert som et eget spil. Kaster den opp og den treffer deg, så kan den fortsatt bounce ned på deg. Ja, hvis du har hard down throw, tror jeg, så blir den kastet litt skrått. Det er programmert så rart. Der kom... 158% plutselig, back in center stage. Uff. That's a pretty good by Toro der. Kaster opp biken, treffer den 3 ganger og bygger opp 50-60%. Det er sykt, altså. Den biken, når den faller, så gjør det så mye damage. Men, Jumper må... Kan ikke være stor fan av det, kan jeg se for meg, men... Holdt det ganske close, det var ikke overkjøring, så... Holder seg slik, så kan han ta tilbake de 2-3 neste gamesa. Det gjør noe han tenker og funderer. Ja. Jeg håper ikke han går Ryu, det kan jeg se på at det bare er verre. I take it back, han går Ryu. Det må da være lov, så vi ser om det går mye bedre. Men Toro er jo en relativt aggressiv spiller, så vi får jo se. Ja, og så vet jeg at han sikkert mindre experience med Ryu også. Ja, det vet du. Jeg vet ikke noe særlig om noen i Nord-Norge. Jeg tror ikke det, det er bare... Ikke noen vi har hørt navnet på, i hvert fall. Skal ikke si at det ikke finnes. That's true. Og de er sikkert veldig flinke hvis de finnes. Der, ja. 30%, det er 42%. Toro er litt flinkere nå med ikke approach det. I det jeg sier det, så er det sånn i Jumper, takk. Han gjør det fortsatt greit, og har en ganske solid ledelse akkurat nå. Men ja, han er veldig patient, han holder seg på plattformen. Trenger ikke approach det, så han gjør det. Toro! Ai. Let me speak. Loki tapper inn på Smash Norge-chatten mens han spiller. Det er det som er med hånden, det er headset inni. Damn. You're a genius.
Hvem er geni? Jeg eller han da? Du er geni, for du skjønte det. Men han forstod strengt. Han kom på det først. That's true. Ah! Den vil du ikke grabbe, for plutselig så kommer han og foretrår deg. Han er i ganske stor killprosent, om det jeg vil si. Så ikke så mye tid for å kille han. Nei, bare ha muset til å gjøre det nå. F-tilt, F-smash, up-smash. Backstep, nei, foretrå. Throw, ja. Back air, down air. Ikke up air, da. Ikke up air, jeg skulle foreslå det, men jeg ser det. Åh, der er det. Sett seg tilbake. Det verste er at nå er også... Om han har lappet? Ja. Det husker jeg ikke. Han har sagt det til meg om han har det ikke, men jeg er syk om han svarte ja eller nei. Back air fra the other side tar det. Hva? Invisibility holder litt. Det var bra bruk av invisibility egentlig. Han tok alle hitsa og bare trua med sin presence, men... Toro kommitta ikke. Og han har ikke brukt half-waft enda, så om ikke så lenge så er full-waft on deck, og... Den har grei kill-power, for å si det sånn. Det er ikke lenge til han har half-waft-killer heller, vet du. Nei. Faen, det er full-waft. Noen bike igjen. For å få potensielt setup, prøver på noe weak hit, eller second hit near der. Ååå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  Nice read på rullen. Der mistet han raiden sin, og nå vet jeg ikke om waft er greit er nok. Sikkert ikke lenge til uansett, men... Looking for a setup. Nå killer det garantert. Går inn i kjeften. Gets vel inn i det. Der er det. Nei! Kommer inn. Så vidt. Vent så vidt unna der. Og nå er det litt småskummelt for Tore igjen. Han mistet... Har en del damage nå. Nå begynner han å nærme seg kill prosent selv. Granted. Stuller han med fokus feil nå, så er det over. Var jo er feit, da. Ja, det er akkurat det, men... Åh! Bra, det er skjønt. Nå er det noen kill prosent for begge til oss. Ja, Tore er veldig glad å bare løpe på plattformen og bike ned, og jumpet lar seg bli tuffet av. Ikke den gangen. Der, Ja, der hadde han killet! Det var det. Det var sjansen hans. Får se om han får en til. Ryu er en sterk mann, bare kaster en motorsykkel. Ja, men nå ga han en bike tilbake da, på plattformen der. Det vet jeg ikke om det er en god idé. Personlig ville jeg kaste han bakover. Åh, tror du skal extende... Pass deg nå! Trader, den verste traden Toro kunne fått der, tror jeg. That's the worst trade deal in the history of trade deals. It's your truest Trump. Åh, lever. Dette er setupet, dette er setupet. Ja, der er det død. Det er så kjipt den biken her, hvis du ikke vet hva den kan gjøre, så... Your fist... Your bike is too short. Oi, er det tremanns kommenterer jeg ser? Nei. Ja, jeg vet det der for deg, boy. Den funker ikke. Jo, den funker, den er bare ikke like bra som den andre. Den funker. Kom her, fem. De tre musketerer. Tre musketerer. To skuldre og en eyelift. Jarl er live! Woo! Hey! Hey! Boy! Tremann podcast. Hva skal vi kalle det her? Tremann podcast. Åhå! Det var nesten footstool! Nei, det er ikke et bra navn. Nei. What about Team 3-star? PR custom. Oh! Dips med Robert Vegeta. Nei, kødda, jeg er gående. Faktisk. Nevermind! Det der er Vegeta. Nei, jeg vet ikke om det er bra eller ikke. Wow, my dick! Toro! Drepte seg selv på 100%. Eller på 50 eller noe. It's okay, though. It's even. He can bring it back. He's got rage now. Ja, nei, vent, det er bare Lucario. Han har post-stop rage. Der, ja. Nice. Det er bare Lucario, faen. Exposed. Wow! Fuck det der, da. Åh! Får ikke gjort noe med det. Det var som meg, og han bomba på. Få locken, men ikke gjort noe etterpå. Ja, jeg vet det. Det er best. Åh, det er pressure! Herregud. Altså, det er alt for mye hitlegg. Det er liksom det er reason only, pluss den jævla motorsykkelen. Det er noen... Smash går faktisk 30-40 sekunder, liksom. Toro har holdt det greit close. Det har ikke fått form... Nevermind. Greit close, der ser du ikke om stopp-differensen. Jo, jeg mente etter siden det da, så har han ikke fått form 100%. Nå har han det. Nå har han tatt 40% siden jeg sa det. Oh, the wake up DP! This man plays Street Fighter! Or he's an idiot.
Der kommer han. Det er scary posisjon, men puller han litt tidlig. Hvorfor ble du redd? Jeg vil ikke tape. Jeg vil ikke tape. Men det er Ivinan, det skriver han bare til deg. Ok, Toro kommer nok til å slite litt nå for å bringe den tilbake. Jeg bare si det at jeg tror ikke Toro vinner. Du tror ikke det? Nei. Men han har jo waft da. Ja, så legit. Det er et valid point. Fordi han må bare få en stopp da. Tar han stokken der? Han har full waft. Ja, ah, nesten. Ta som akkurat. Kaster han den biken der. Ah, wow, nesten. Hæ? Grab. Det er sånn at det er nesten ufordel. Nei. Jumper tag etter det. Det gikk dritfort. Opp, liksom. Ja. Yeah. Han har på sånn 200%. Nei! Det ble så... Tåfist! Tåfist? Åh, your range is one fist. Nei, your fist is too short. Your fist is too short. Your fist is too short, fam. Your bike is too short. Jeg hørte dere nevnte det på commentaries da. Ja. Jeg ble veldig lei meg. Det svar, jeg trodde det var noe som het varsling! Jeg bare vel... Jeg trodde det var noe som het varsling. Nei, nice. Sort svær, sort svær. Nice. Sort svær. Der, ja. Ah! Du får ta pause etterpå i måten. Jeg håper legit ikke noe, bare editer etter han som pisser på mobilen. Nuts, please. Nuts, please. Toro counterpicker. Ja, bare så, Omega Palutena. Greit. Ja, vi kommer til å bli saksett, så... Ja. Bra jobba, gutta. Vi vil bare passe på de forskjellene. Vi har vist en hestepikk, liksom, så hvorfor ikke gå all out? Hæ? Det er kamel! Da er det greit, altså. Don't worry, man. Linnes confirmed at det var en kamel. Ja, ok. Han sendte jo at det var en kamel. Sikkert at det ikke er en dromedar. Har han sett det for follow-up-bildet? Jeg kommer til å synes veldig synd på Toro, når han skal se noen båten her etter. Ja, de forventer noen konstruktiv kritikk, og så bare, nei, det er ikke, konstruktiv kritikk, det er Linnes og kamel. Er det Linnes? Altså, to be fair, så har det nesten aldri vært bra kommentert på hos, da. Jeg bare, er det virkelig en kamel? Han bare... Ja, det var en kamel. Thank you, Linnese, for your expertise. Ja, sant. Toro mistet en stokk. Hvordan skjedde det? Han døde. Det er en liten reverse 3-0 her, altså. Jumper canceler ikke strong up-tilt med fokus. Anders blir sur. Kan vi bare snakke på AIDS her, at faktisk... Aaaaaah! He's dead. Ja, det var ikke så AIDS, eller ikke han, altså. Hva da? At forlæren til dyr bare spiser mot tykkeren til Varu. Den spiser ganske mye da, til dyr. Ja, men jeg er ikke noe glad i otter til Varu, så det går helt. Det er kjedelig, fordi det er sånn low-budget spin der, som kun er designet for å stikke av. Bike? Ja. Yeah. Men den har sånn 90.000 hitboxer, og alle sender deg forskjellige veier. Og en av dem killer. Og en av dem lider to-off. En landing, ja. Ja, en av dem lider to-off, og en av dem killer. Andre killer indirekt. Hvis den er fancy, så kan han style, og det killer også. Både på vei opp og ned. Og det er en som har en tomte. Jeg er ikke helt enig i den waffen her, ass. Nei, det... Han bomba jo tross alt. Ja, oi. Da har du rett, da. Hadde han truffet, var det en hard video. Jeg er ikke helt enig. Daniel. Daniel. Nice. Da er det Ivin. 2-2. 2-2. Jeg lurer egentlig på hvor vanskelig kan det være å komme seg unna opp til Ferrari. Han har så jævlig flotte, liksom. Det er en liten range. Skatte blir trukket av mer enn én opp til hvis du er klar for å bli truffet opp til. Kanskje han ikke var klar for å bli truffet opp til? Hva skjer? Nei, altså, ikke han med sånn generally, generelt sett. Jeg vet ikke, jeg holder meg bak. Jeg tenkte litt, men mikken kom i vann. Hva faen? Slakket du mikken? Ja. Damn. Good job. Aldri bruk den mikken der. Den er infisert. Game 5! Yes, being compromised. Game 5. Game 13! Jeg mener 15. Ja, det blir bra. Nå skal vi gjøre det bra. Men nok av hvem, Elisus? Ja. Hvem tror du ble nok av Eilif? Ja. Ja, og Toro ble av Brygges. Av Brygges, ja. Det var game 3, dritclose, last hit. Men ja, han kommenterte han. Ja, ja. Da antar jeg at dere vet det. Men for seerne, vet du. Det er Zino. Seerne vet ikke. Nei, jeg visste ikke. Jeg visste at det var på samme side. Du visste ikke? Du kommenterte det, man. Han blacka ut helt. Ja. Jeg gjorde det, kanskje det. Nei, jeg kommenterte. Du skrua gjerne på commentary helt. Jeg kan ikke jumper mot deg, du gjorde det. Nei, ingen gjorde det. Eller jo, Android 21. Nice grab. Det er så jævla bra, den grab. Åh, nice down. Åh, er det dead? Nei, han er ikke 38%. Jeg var sånn, jeg tenkte han er død også. Nei, vet ikke da. Jo da, rage. Oh, oh, oh. Det var the biggest taunt of all time. Han taunte ikke noen sykker, eller? Nei, han brukte Dambi, han så etter sykkeren sin. Han så etter sykkeren. Det var helt klart intensjonen. Ja, 100%. Han lette ikke faktisk etter sykkeren sin. Han bruker den så jævla bra, det er så blokken angrep, ass. Hva da? Command grabben, ass. Ja, ja.
Not bite. Dritstor range. Bra, han hoppet. Oh! Vario. Nå ser det bra ut for Toro her. På Nord-Norge. Toro har skjerpet seg litt. Det virker som plattformen var det han trengte. Ja. Kåla kjempe der også. Som interessant, fordi... Nei, det han kanskje blikket jo ikke hit med en gang. Kanskje blikket... Backfield. Ja, ok, fair enough. Send meg. Nei, han nei, han kanskje ikke på Omega, Palutena. Ja, Palutena. Han ville bare sikkert ha litt smalere... Jumper opp til Blastfield. Litt hva for noe? Smalere Blastfield. Eller det er lettere å kille her da. Det er ikke smalere, men du vet. Det er ikke like stor, det er en tripad. Minste tripaden vi har tilgjengelig. Ja. Dette er Patient Toro Activated. Det er... Ja, sier meg helt enig. Vario har jævla bra tools til å campe faktisk, spesielt mot Ryu. Det er... Ryu er ikke fast nok. Se på den emobiten igjen, liksom. Ryu er ikke fast nok. Altså, han hopper, han beveger seg raskere ut enn Ryu løper, liksom. Ja, og Ryu må committe til en retning, ikke sant? Så det er sånn, ja. Så han prøver å read opp og sånn, men... Ryu har null drift. Ja. Dette kan... Hva er det? Dette her? Det kan være i fire minutter til, ass. Jeg tror dette... Nei. Altså, det er ikke... Altså, ett hit til, ok. Ja, jeg tror du killer nå. Toro mistet tålmodigheten litt. Han ble truffet et par ganger, så det er sånn. Hold deg på plattformen, du, så burde du klare det fint. Jeg tror ikke Shoro killer han nå, på grunn av mangel av rage og Mario er så jævlig. Ja, Mario er ganske fint. That's true. Åh, det var nesten scary. Ok. Mario har ingen true follow, så absolutt har grabbed, så det er sånn. Men mindre han har sykker. Grabber? Ok, he's fine. Oi! Herregud. Den sykkeren her, altså, den er så jævla skummel. Ja. Jeg hater det mer etter navnet. Åh! Det var good. Shoro, og han landet. Åh, det hadde ikke på platten. Åh, fikk opp til. Det er noe killer det garantert da. Nei, han gjør ikke Shoro. Shoro killer. Ja, men han gjør backer. Ja, det så jeg, thank you. Nei, det er ikke really seen. Han må virkelig committe for å komme seg inn i Varus' space. Det er shame, ass. Nå har droppet jævlig bra. Åh! Det vil ikke bli backer han. Åh, ja, barken. Ikke rull. Nei. That's it! There is game 5. Toro vinner 3-2. Det er game 5 av Toro.